Men velkommen skal du være, og veldig glad for at du er med oss her i dag. Vi skal få inn en gjest til, og han er egentlig en kollega av meg. Han heter Thomas Seltzer, han leder omtrent samme type program som det her, eller en slags dunkel nattversjon. Og så har han en litt annerledes bakgrunn. Jeg kommer tross alt ikke fra punkrocken. Rikets tilstand spesial. Vi prøver å tolerere hverandre uten å drepe hverandre. Hysj! Nå snakker mora di. Hvordan er det å være kriminell? Er ikke det veldig stress? Hva er du dømt for? Oi, hvor god tid har vi? Det farligste stedet å være i Norge, det er i familien. Mye vold. Det er ikke fordi at du er lesbisk og du konspirerer mot den tradisjonelle familien. Og for første gang i Trygdekontorets historie så har vi faktisk dyrere stoler i studio enn det Skavlan har. En applaus for det. Fra verdens største undergrunnsband Turbonegere og verdens minste talkshow Trygdekontoret, Thomas Seltzer. Velkommen. Velkommen hit. Takk for det, Fredrik. Hvordan, har du sittet ute og hørt? Har du ja, jeg har hørt på dere. Jeg husker godt det som skjedde med faren deres. Og jeg husker at det gjorde veldig inntrykk på moren min. Så hun sendte faktisk et langt brev til moren deres, til Lisbeth. Og så fikk hun et veldig, veldig langt og fint svar tilbake. Så dere får hilse Lisbeth fra Wenche. Vi så jo en del i innslaget her, litt av du holder på med. For nordmenn så er det jo først og fremst til å begynne med veldig kjent som rockartist. Og så blir du programleder. Et program som er veldig unikt. Det er ingen helt som lager et sånt program. Det er et program som tar opp problemstillinger ingen andre egentlig tar opp, vil jeg si. Trygdekontoret, som det kalles. Bare for å ta noen eksempler da, på problemstillinger. Det man kan diskutere der er jo for eksempel har ulike handicap ulik status? Kan muslimer spille punk? Trenger samfunnet kriminalitet? Sånne ting diskuterer dere mye. Hva er det du vil med Trygdekontoret? I bunn og grunn så er det på en måte bare min egen nysgjerrighet. Å prøve å lage lage litt krumlete TV, det synes jeg det er for lite av. Og Trygdekontoret er jo, jeg vet ikke hva det heter på svensk, men altså det er jo et sted hvor man kommer til med noen problemer, og så drar du derfra med enda flere problemer. Så målet er jo egentlig ikke å løse noe, men heller prøve å belyse litt, og ja, det er jo en humoristisk vridning på en del ting. Det er jo en del harde påstander også, det er jo horekunden har alltid rett. For eksempel, innvandrerne er de verste rasistene. Altså en del sånne ting som, jeg vet ikke, det er en del chauvinisme som kommer fram, det er en del harde, kalde ting. Og det, ja. Ja, men likevel beskriver du det som et dypt humanistisk prosjekt. Hva mener du med det? Ja, jeg mener det høres jo ikke sånn ut. Nei, men altså, jeg mener at det er grunnlagt i en sånn dyp form for min egen barnlige humanisme. Og jeg mentologisk sett så er jeg kanskje 8 år gammel på en del områder. Og 8-åringens humanisme, den går ut på følgende enkle idé, og det er at alle mennesker er like mye verdt. Men så har det seg sånn at humanismens på en måte bakside er jo at da må vi også, altså de som ikke mener at alle er like mye verdt, er jo også verdt noe. Og de må kanskje høres litt innimellom de også. Din mamma er jo psykolog. Hva slags diagnose tror du hun skulle gitt deg, Thomas? Kanskje en touch av sosiopati. Jeg kan være litt sånn
fokusert, låst på litt sånn negativt sett på problemer. Som kan gjøre meg litt sånn litt nådeløs, kanskje. Aller mest, altså det er noe, psykologene snakker nå i dag om noe som heter Peter Pan-syndromet. Og det er også litt sånn, jeg er 43 år gammel blitt, og jeg er på en måte støkk i liksom det å være en tenåring på et eller annet sjukt sett, da. Blir liksom aldri ferdig med det. Og det er visst nok en del andre menn i dag som har det sånn. Jo, men det, og du spiller jo fortsatt bass i det som mange kaller verdens største undergrunnsband. Og mange svensker vil kjenne det også, fordi at Hank von Helvete, eller Hans Erik, nå har jeg glemt dette navnet. Dyvik Husby. Nemlig. Har vært frontfigur tidligere. Og dere har noe sånt som 3500 avdelinger av en fanklubb over hele verden. Er det riktig? Og det er jo et ganske stort fenomen. Turbo er jo, vi satte oss ut for å på en måte lage et band som var like bra som alle favorittbandene våre, ved å smelte sammen alle disse komponentene da, fra liksom Alice Cooper og punkrock og klassisk rock og så oppå det så er det et lag hvor vi har på oss løyliga, liksom, vi har på oss bøgsminka, altså, eller sånn horesminka fra Hennes & Mauritz, som er veldig billig, og så har vi jeg matrosmøssa og nå var det veldig svorsk der. Bøgsminka. Jeg skal prøve å snakke, jeg skal bare holde meg til norsk. Men altså, det er jo et lag med på en måte tull oppå der. Og det er fordi vi liker jo å trykke på knapper. Og en stor, sår knapp i rock er jo nemlig homoerotikk. Og jeg er fra et sted som heter Follo for Oslo, hvor alle black metal, eller de aller fleste black metalerne kommer fra opprinnelig. Altså de som brant ned kirkene og tok livet av hverandre. Og sånn i ca. 1995 så tenkte vi, hva kan vi gjøre som selv disse er redde for? Hva er det eneste de er redde for? Jo, det er homoseksualitet. Men så de syntes det var veldig gøy, da. Men altså i bunnen, under det tullelaget, så er det jo et veldig, veldig, veldig bra rockeband. Det er jo ikke bare jeg. Vi har jo en Knut Skrein på gitar, som er kanskje kjent for å være en av verdens beste nålevende gitarister, og det er jo et solid håndverk under her, men det er et lag... Det kom ut av et ironisk prosjekt, og så ble det plutselig alvor. Ja. Vi tenkte på det med å være kontroversiell, altså dere diskuterte det litt i redaksjonen. Hvem er det som er kontroversiell i dag i Skandinavia? Hvem er det som kjennes kontroversielle? Og litt vanskelig er det å si, egentlig, og hva som er genuint kontroversiell. Altså, forsøker jo litt. Ja, altså, det har jo vært mye snakk om dissidenter, ikke sant? I gamle dager så snakket man om dissidenter fra Tsjekkoslovakia eller fra Sovjetunionen, som ofte var litt sånn godslige menn med litt rufsete dressjakke. Mens i dag, altså i et demokrati som norske eller nordiske, hvem er det som er dissidentene der? Det er jo de totalitære, ikke sant? Ja, da får det plutselig en negativ klang i stedet. Ja, Men Niklas var ute på gaten for det, og jeg ba ham sjekke om det er mange som føler seg kontroversielle. Om det er noe som man kjenner igjen. Og det var litt overraskende, egentlig. Niklas har mer om dette. Kan man ställa en kort fråga? Ja, då. Ja, jag tänkte fråga, vad med dig kan provocera folk ibland? Vad inte en blir. Provocerar jag dig? Nej. Ja, men vad fan frågar du för då? Du, vad är det med dig som kan provocera folk ibland? Jag är högljudd. Högljudd? Ja. Inte hör vad de säger. Ja. Varför gör du inte det då? För att jag inte hör så bra. De som är likadana som jag drar och de andra fader på mig. Ja. Så är det. Och vad får de svar på? De känner idiotisk underläge för att jag är lätt att prata och tänka. Okej. Att jag är så lugn. Lugn? Ja. Ja, då skulle jag vilja säga det att med den ålder jag har så tror jag de tycker att jag klär mig lite för modernt. För modernt? Ja. Är det det de blir provocerade av? Ja. Jag går bara min väg. De är inte provocerade av att du står och äter mat medan du pratar? Nej, aldrig. Ja, att jag ser rätt snygg ut. Behållit min figur under åren. Och det provocerar? Ja. Ja. Det gör det faktiskt.
Prøvde seg litt utfordrende. Ja, altså, jeg må jo takke deg, Lena, for mitt forhold til Milan Kundera, den tsjekkiske forfatteren. Altså, det forholdet består jo bare av én ting, og det er jo et bilde av deg i den bowlerhatten. Fra tilværelsens utholdelige letthet. Det vil jeg takke for. Takk. Takk, det blir jeg glad for. Bowlerhatten gjorde utslettelig inntrykk på meg og veldig mange andre som var ca. 16 gutter. Ja, det är roligt för det är ganska det händer ofta att folk kommer fram och just den där filmen har träffat väldigt många människor som fortfarande kommer fram och säger åh, den filmen betydde väldigt mycket. Så vad kul. Jeg vil si at jeg husker ikke noe fra resten av filmen, men den scenen betyder veldig mye. Okej. Tusen takk for at du er med oss her i dag. Hyggelig. Vi skal avslutte med en helt annen historie.